Velkommen til Handelshøyskolen ved Universitetet i Tromsø. Jeg skal fortelle litt om våre studier i samfunnsøkonomi. Hva er samfunnsøkonomi? Jo, samfunnsøkonomi handler om å fordele våre knappe ressurser. Når vi ikke har midler til å gjøre alt vi vil i samfunnet, hvordan skal vi prioritere mellom mange forskjellige interesser, som for eksempel vei, skole og helse? Og hvor kommer disse verdiene fra i utgangspunktet? Og hva kan vi gjøre som samfunnsøkonomer for å sikre at verdiene økes fra år til år? Som samfunnsøkonom vil du lære mange nyttige verktøy og en analytisk tankegang. Du vil lære å analysere problemstillinger. Som for eksempel når du velger mobilabonnement. Da må du velge mellom mange forskjellige pakker som skiller seg ut ved at de koster forskjellige fastbeløp per måned, du har forskjellige antall gratis SMS og ringeminutter, og så videre. Hvordan treffer du en beslutning? Mange av de teknikkene fra samfunnsøkonomi kan hjelpe her. Og som samfunnsøkonom kan du også delta i samfunnsdebatten. Er dette en god idé, for eksempel, å fjerne eiendomsskatten i Tromsø kommune? Hva med å doble bensinavgiften? Hva vil det føre til? Hvordan ser fremtiden ut for deg? Arbeidsledighet i Norge er ganske stor i aldersgruppe 15-24 år, så det gjelder å ta riktig utdanning. Her er en del arbeidsgivere for våre tidligere samfunnsøkonomistudenter. Det er mange av dem som jobber i privat næringsliv, og en god del som jobber i offentlig forvaltning. De jobber med forskning, de jobber med analyse, og de jobber med som analytikere. En del av dem er rådgivere, forskere, vi har en del som har gått videre og tatt doktorgradsutdanning, og en del av våre studenter har tilegnet seg også ny kompetanse og blitt ledere. Som samfunnsøkonom kan du forvente å tjene i gjennomsnitt mellom 520 000 kroner og 680 000 kroner i året. Og startlønnet det ligger omtrent på samme nivå som siviløkonomer, 370 til 380 000 kroner i året. Tromsø er verdens vakreste studentby. Og hvis du ikke tror det, så kan du se på dette fra en engelsk avis i 2011. Tromsø is a sophisticated university city distinguished by gleaming hotels, snug, classy cafe bars and top-notch restaurants. Women and men cut devastatingly chic and attractive figures with looks and skin texture that appear to owe everything to a healthy, cultured, stress-free environment. Come to Tromsø and be among the beautiful people. Samfunnsøkonomi ved Handelshøyskolen er karakterisert ved at vi har moderne fasiliteter, ganske små studentgrupper og toppmotiverte lærere. Og du kan kombinere samfunnsøkonomi med andre fag fra Bredde Universitetet i Tromsø i din utdanning. For mer informasjon, se våres webside uit.no/hht. Jeg håper vi ses i Tromsø.